Ta salto da. Kom igjen. Baklengs. Ja, baklengs. Let me see some backflip on the... Kom igjen. Det smalt skikkelig godt. Niklas, mageplask. 1, 2, og... Var det deilig? Sånn ja, kom igjen! Like a jelly! Kom igjen, hopp! Sånn ja, kom igjen! Kom igjen, kom igjen! Nå løper ring. Raskest mulig. Løper ring. Kom igjen. Nei, ytterst. Kom igjen. Fort, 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 fort. Raskere, raskere, raskere. Kom igjen, raskere. Der er det kul. Det var gøy. Ja, kom igjen, jeg må se. Kom her, kamera. Kom og se. Oh, beautiful. Smaker det godt, eller? Nei. Er det godt? Kom igjen, kom igjen, kom igjen, kom igjen, kom igjen. Kom igjen. Niklas, kom igjen, Niklas. Jeg kan ikke spille deg. Ja, kom igjen, spille deg. Og Sofie, klar, ferdig! Og se, du ser mønstret der! We dancing on the... Det blir mer og mer skitt. Deilig! Det er sånn der sko fra det reine kjøttholdet. Ny design. Nei, jeg har det ikke! Ja. Oi, oi, taste it. Well. Deilig! Hvorfor gjør du det? Gjør den der! Jeg gjorde det! Mamma! Ja, få se! Det er Sofie, få se! Skal du ikke snå meg? Ikke altså! Niklas! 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 Da må du regne med at du får det igjen! Ok? La for lite. Ja, det kommer nesten da. Nei, ikke munn. Æs, ikke munn. Æs. Å, herregud. Skal vi se. Få se, vent da, få se. Fortnite! Åh! Det var jeg utenfor. Er det ti? Det er noe som skal ha til å ta det. Her, ferdig! Åh! Ingen traff meg! Du skal jo opp hit. Du skal jo hit.
Det er ikke baller lenger. Ikke ansiktet, Niklas, da. Men, nå må jeg spørre, er det noen som har noen forslag på hvordan vi skal klare å få det vekk, eller? Vi kaster dem i her. Hvordan skal vi få det der, da? Er det ikke bare spiller på? Jeg tror ikke bare spiller så, egentlig, for jeg tror det faktisk må... Må bruke sveipere, går det? Se, har du finnet en stopp? Åh, ja! Jeg har kørt! Fun day on Friday! Det bomma. Hohoho!